Hei, og velkommen til Stereo 8 Track på stereo8track.com. I dag tenkte jeg vi skal fortsette med etikettskolen vår, del 2. Eh, Før jeg setter i gang med det, så vil jeg gjerne at du skal trykke like and subscribe på våre kanaler på YouTube, Facebook eller Instagram, eller helst alle tre hvis du har muligheten for det. Det setter vi i så fall veldig stor pris på. Jeg skal ikke kaste bort noe mer tid på å prate tull om sånn. Jeg skal prøve å gjøre den videoen her så kjapp og effektiv som mulig. Så vi bare fyrer opp Photoshop som jeg allerede har gjort, og vi trykker på Open. Siden sist har vi fått en helt ny Photoshop-versjon og en helt ny Windows-versjon som veldig gjerne vil at vi skal gjøre alt i skyen i stedet for på vår egen computer, men vi skal finne igjen fila vi holdt på med sist. Den ligger på vår datamaskin. Da må vi klikke her på On Your Computer. Ligger her i bilder, og her var det vi holdt på sist gang, og åpner den. Og vips, det ser jo forsyne meg ut omtrent som der vi slapp. Vi har fått opp en sånn ekstra verktøylinje her i den nye Photoshop-versjonen. Den synes jeg bare er i veien, så den tar jeg og trykker på de 3 prikkene, og trykker hide bar, så forsvinner den. Er ikke den noe i veien lenger. Her sånn så skal vi i dag, tenkte jeg, så fokuserer vi på fronten vår. Denne her frontetiketten. Her har vi en RCA-logo, vi har en det nye logo, vi har en treff 4 overskrift, vi har et par tekstbolker og et coverbilde som vi skal prøve å gjenskape etter beste evner. Her betyr det at vi kommer til å jobbe en del med tekstverktøyet vårt. Jeg skal prøve å fatte meg i korthet på det, fordi at tekstverktøyet, for å gjenskape teksten på en sånn etikett, så kan vi holde på i timesvis med å tilpasse og prøve å finjustere teksten for å bli så lik originaletiketten som mulig. Det tror jeg vi skal prøve å ikke bruke alt for mye tid på her i dag. Sånn at det er sånne ting som dere kan leke dere med på egen hånd når dere skal lage etiketter selv. Så jeg skal prøve å fatte meg i korthet med det. Men jeg skal prøve å vise i hovedtrekk hvordan tekstverktøyet fungerer, sånn at dere kan jobbe med det på egen hånd. Så vi kan starte med tekstverktøyet, men aller først så vil jeg at vi skal rydde litt i layers-paletten her, så jeg vil lage en ny mappe. Det gjør vi med den knappen der, som jeg kaller front, hvor jeg legger alle layerne som da blir tilhørende fronten. Og så skal vi jo da opprette tekstlayere i den mappa, og tekstverktøyet har vi der. Det fungerer hovedsakelig på 2 måter. Vi kan enten trykke på tekstverktøyet og bare klikke hvor som helst i bildet vårt, og begynne å skrive. Da opprettes det et nytt tekstlag, en layer, og det kommer teksten bare plasseres der hvor vi klikker, sånn at det kan fungere fint på sånn som den overskriften her, treff 4. Hvis jeg bare klikker her, da kommer det opp en forslagstekst lorem ipsum, men hvis jeg da bare begynner å skrive treff 4, så får jeg opp den teksten der hvor jeg klikket. Det som er dumt med den måten å bruke tekstverktøy på, det er at tekstverktøy ikke har noen rammer, sånn som her oppe i toppen da, så får vi opp valgmulighetene vi har med tekstverktøy, sånn som
når vi klikker bare vilkårlig i bildet, så fungerer sånn som den her sentrering og venstre-høyre-justering, sånne ting, fungerer egentlig ganske dårlig. Men på en sånn løs overskrift som treff 4, så det helt greit, for da kan den bare stå på venstrestilt, og så blir teksten stående der hvor vi klikket, og så kan vi jo da justere tekststørrelser og alt sånn her, men det jeg liker enda bedre, det å ta fram den boksen som vi får fram her sånn, Toggle Character and Paragraph Panels. Hvis jeg åpner den, så får jeg opp tekst, en tekstboks-verktøysak, og da, for hvis jeg merker teksten sånn her, da blir det veldig vanskelig å se hva jeg egentlig holder på med, så jeg liker bedre å ta frem den. I stedet for å merke teksten her sånn, så kan jeg bare gå på et annet verktøy, sånn som Move Tool for eksempel, og da beholder jeg, da forsvant jo tekstverktøyet her i toppen, men den her beholdes fortsatt. Sånn at da kan jeg fortsette å endre på teksten uten at jeg må markere teksten først. Og sånn som her da, så kanskje 18 for lite, 24 kanskje for stort, det vanskelig å si, men den skal vel i hvert fall være feit, tenker jeg. Og for å flytte litt på den, da må jeg bare passe på at jeg står på Move Tool, og at jeg står på den rette layeren, og så flytter jeg litt på den. Det vi ser her nå at teksten vår for brei, rett og slett. Hvis vi ser i den tekstboksen, tekstpaletten vår, så har vi noen forskjellige justeringer her, sånn som den T-en her, der det 2 piler i bredden. Hvis vi her trekker litt i den, hvis vi går på selve T-en, så ser vi at den står jo på 100% som standard, men vi kan trekke den høyere eller mindre, og da ser vi jo det at teksten blir strekt ut i bredden. Det samme har vi på en måte her, med T-en i høyden, sånn at vi kan trekke den ut eller ned, opp eller ned, for å få en høyere eller lavere tekst. Det jeg liker best å gjøre, disse her skal jo egentlig stå på 100%, det liksom det som vanlig, så derfor bare skriver jeg det inn igjen, så har vi sånn som den står som standard. Måten jeg liker å jobbe med det her på, det at jeg pleier å bruke tekststørrelsen på å finne høyden på bokstavene. Sånn som her, hvis jeg zoomer inn da, og så ser vi på en måte det at høyden 18, det for så vidt for lav, mens 24, det for høyt. Hvis vi sier 20, så begynner vi kanskje å nærme oss, jeg sier 20, bare, her skal jeg ikke bruke for mye tid på akkurat det her. Så 20, og så trekker jeg da den T-en for å få bokstavene smalere. Skal vi se, kanskje 65 cirka. Og så hvis jeg da det sånn, treff 465, det litt lite, så 66 da, for eksempel. Så ser vi at 4-tallet, det havner jo for langt til venstre, så jeg setter inn bare et par spacebarer ekstra der. Og da ser vi at dette her selvfølgelig ikke helt likt den teksttypen og det som brukt her fra før, men her kan dere rote igjennom tekstverktøyet og finne
en bokstavtype og størrelser som matcher enda bedre enn det jeg har klart å få til her sånn, men jeg tror vi sier at dette her er bra nok i den omgangen her. Så forminsker jeg litt. Så tenker jeg at vi skal se på den andre måten tekstverktøyet fungerer på, som jeg synes er bedre. Det er at sånn som her, hvor vi har en tekstbolk, og her, så kan vi ta tekstverktøyet, og i stedet for bare å trykke på bildet, så kan vi tegne en firkant. Hvis vi her går på tekstverktøyet, og så trekker vi bare ut en firkant, da får vi en tekstboks som vi kan jobbe i. Sånn. Og hvis jeg da skriver Gro Anita, så blir den teksten svart. Det skal den jo ikke være, så her må vi da gjøre den hvit. Hvis jeg markerer denne nå da, og går her for eksempel, så kan jeg gjøre den hvit, sånn, og når jeg markerer så er det vanskelig å skjønne noe som helst egentlig, men her nå så har jeg gjort dette her sånn at jeg har skrevet den teksten her på forhånd, så jeg slipper å bruke tid på det, derfor så bare kopierer jeg og limer inn den teksten, og så kan jeg klikke meg bort fra tekstverktøyet, og så har jeg forsket litt på dette her fra før, og cirka 7,5 om den her på 100% igjen, for her trakk jeg jo den ned til 66 på overskrifta, men her vil vi tilbake igjen på cirka 100, og så er den ikke bold, det er ikke feit skrift, så den skal være regular, sånn cirka. Her har jeg endt opp med at 7,5 cirka er ganske riktig. Og det vi ser her da, det er jo at de linjene på tekstboksene her, så er det veldig lik linje, og det betyr at uansett hvor mange bokstaver eller ord vi har i linja her, så ender de på samme sted. Her kan vi nesten ta en sånn hjelpelinje og trekke ned, og den er lik både på starten og på slutten av linja, og det betyr at sannsynligvis så er teksten blokkjustert inni en sånn firkant tekstboks. Og blokkjustering, hvis vi går over her i tekstboksverktøyet vårt, så har vi jo da midtstilling og venstrestilling og høyrestilling, men her kommer blokkjusteringer. Det var en veldig vanlig måte å justere de her blokkene på med åttesporsetiketter. Og det er vel, her så er det nok den blokkjusteringen til venstre som er brukt. Det vi ser her nå er at jeg må gå tilbake på tekstverktøyet, og så må jeg klikke inn i den tekstboksen, og så må vi flytte litt på den. Sånn, for eksempel, så ser vi jo det at høyden på linjene her er jo ikke helt 100%, så da kan vi gå over på character-verktøyet vårt igjen, og her, den her AA med pil, auto, her kan vi justere høyden, avstanden imellom linjene, linjeavstand, og på 8 er den litt for trang, og på 9 er den litt for høy, så jeg tenker kanskje 8,6 for eksempel, 8,5. Det er sånn.
tenker jeg vi ser jo det at den linje nummer 2 her, nordre sving, den matcher ikke helt, så her må vi nok kanskje finjustere litt, sånn med bare å sette inn noen falske spacebarer eller et eller annet sånn for å få tilpasset det. Det bruker vi ikke noe mer tid på her sånn. Jeg tenker den her bra nok. Hvis jeg tar vekk øyet på den layeren da, så kan vi sammenligne med den som her. Gjør det samme med teksten her nede. Gå på tekstverktøyet, trekker en firkant, sånn, og så har jeg gjort det samme her med at jeg har skrevet all teksten som jeg bare limer inn, og da kommer den med samme parametere som vi hadde på den forrige, og det forsyner meg ut til å stemme ganske bra. Ofte så det brukt veldig lik. Hvis du først finner den teksttypen og størrelser og sånt som brukt, så det ofte brukt veldig likt på hele etiketten. Det skulle ikke forundre meg her om at vi vil finne samme tekststørrelse også på baksida av den samme etiketten, at her ligger teksten på kanskje 7,5 størrelse og 8,5 på linjeavstand. Det pleier ofte å være ganske likt. Sånn. Tror vi sier oss cirka fornøyd. Jeg ser det at jeg skal bare justere ut den lite grann. Sånn. Og sånn cirka. Der tror jeg vi sier oss tilfreds med tekstene som på fronten. Nå gjenstår på en måte fargene her da. Vi trenger egentlig å lage en svart boks. Hvis vi går her bakerst, nederst i layers-paletten vår, lager en ny layer der, som jeg fyller hvit. Hvis jeg går på Edit, Fill, og så går vi på White på Content, sånn, da får vi en layer som dekker over alle de originale etikettene våre. Det kan være kjekt. Da kaller den bare hvit bakgrunn. Sånn. Og så tar jeg den bare bort. Vi skal lage en svart firkant her sånn. Her liker jeg da å lage den sånn at den stikker litt utenmed på høyre og venstre siden, fordi at når vi skal printe ut den etiketten og skjære ut etiketten fra arket, så kan det være greit at alle elementene stikker utenfor selve etiketten, sånn at hvis vi ikke skjærer eller klipper etiketten ut helt nøyaktig, så slipper vi å få en sånn hvit stripe på hver side. Så sånn som her nå, går jeg inn i frontmappa, lager en ny layer. Vi må gå på et firkantet markeringsverktøy. Og så går vi bare nederst her, og jeg lager den da mye bredere enn selve den svarte ruta som skal være der, sånn at vi har litt å klippe på, rett og slett. Sånn. Fyller den. Står på layeren vi lagde. Går på Edit. Går på Fill. Går på, ikke White, men på Black. Og gjør sånn. Da forsvant jo all teksten vår, men det rett og slett bare fordi at
den svarte bakgrunnen vår, den havna øverst i layers-paletten. Her legger de seg i rekkefølge, sånn at hvis vi bare tar tak i den, flytter den ned, så ser vi at da kommer teksten vår fram. Så vi legger den nederst. Det her er bakgrunn, kaller den, dobbeltklikker, kaller den svart boks, for eksempel. Legger den nederst, dermed så havner all teksten overfor. Så er det bare resten som gjenstår. Hvis vi ser her sånn nå da, så har vi jo det coverbildet. Nå har vi jo det her skannet inn på selve etiketten vår, originaletiketten, og her må vi jo bruke originaletiketten, fordi det er ikke samme bilde som på LP-coveret. Så her kan vi gjøre det veldig enkelt. Vi har jo da tegnet en svart firkantet boks. Hvis vi her zoomer oss inn, dette her skal jeg bare vise, for at jeg skal ikke gjøre det på den måten her, fordi at det her er men bare vise hvordan det kan gjøres enklest mulig. Hvis jeg her nå bare går på markeringsverktøyet, en firkant, tegner en firkant, trekker en firkant rundt der sånn, så kan jeg justere litt på den med piltastene for å få den til å matche helt riktig. Og hvis jeg da tar fram igjen den svarte layers-boksen, den her, da beholder jeg fortsatt den markeringen, og så står jeg på den svarte boksen. Hvis jeg da trykker delete-tasten på tastaturet, sånn, da sletter jeg firkanten jeg har markert i den layeren. Og dermed så kommer det coverbildet fram. Det er jo den absolutt enkleste måten å gjøre det her på. Så er det å bare lage et høl i den svarte firkanten. Hvis jeg tar fram den bakgrunnen der, den hvite da, så ser vi jo hvordan den ligger over coverbildet. Men det her er litt for enkelt. Jeg tenker at jeg gjør om, undoer akkurat den. Skal vi se, og nå har jeg tatt fram en del sånne layere, så jeg må gå tilbake en del ganger. Der viser jeg bare, det er mye lettere å bare trykke Ctrl pluss Z, men jeg liker å vise hva jeg gjør på sånne videoer, sånn at der kom markeringen fram igjen i hvert fall, og så undo clear. Da har jeg gått helt tilbake til sånn den var. For det jeg skal vise her i stedet, det er at hvis vi for eksempel har en etikett hvor vi har tatt et LP-cover eller en CD-cover som vi har fått skannet inn eller lastet ned fra nett og skal ha det over hit, så er det jo den måten vi vanligvis kanskje gjør disse her etikettene. Så derfor så åpner jeg heller et bilde jeg har skannet her, som er av den etiketten. Og da gjør vi det jo bare på samme måte som vi har gjort tidligere med bakgrunnsetikettene våre, med rygg og perm og bakside og forside. Vi bare trekker den til sides, og så går vi på Move Tool, og så tar vi bare tak i den, og trekker den over i bildet vårt. Så kan vi bare ta vekk den. Og så kan vi bare stå på Move Tool og flytte den layeren
dit vi vil ha den, og det vet vi jo egentlig ikke. Så lenge den svarte boksen står i veien, så må vi på en måte flytte litt på. Vi må ta vekk øyet på den, og så kan vi se her at den er jo litt for rett nesten. Flytter nå med piltastene. Så ser vi jo det at for å få den her til å passe der den egentlig skal være, så må vi nok sikkert gå på Edit og på Free Transform. Og så ser vi jo det at hvis vi vrir litt på den, vi kan også gjøre den større eller mindre, alt ettersom for å få tilpasset det coverbildet da, der vi vil ha det, så kan vi justere på de med Free Transform Tool for å få den sånn vi vil. Nå gikk jeg tilbake der. Der sånn for eksempel, så ser det jo ikke så gærent ut. Da kan vi ta fram igjen den svarte boksen vår. Dermed er vi vel egentlig i mål med alt som er her på den svarte firkanten i hvert fall. Nå er det vel egentlig bare RCA-logoen og den nye logoen som gjenstår. De kan vi jo forsøke å gjøre på litt forskjellig måte. RCA-logoen, den antar jeg at vi kan klare å google oss fram til. Det er jo en veldig sånn kjent logo som er brukt i mange år. Så hvis vi bare åpner nettleseren vår og skriver inn RCA-logo på Google, gjør et bildesøk på den, bilder, så ser vi her at det kommer opp masse logoer som egentlig matcher veldig fint med den vi skal ha her. Jeg ser her nå at den finnes jo i rød og svart og forskjellig, men farven spiller egentlig ikke så stor rolle. Det vi ser her er at den på Wikipedia her, det er en SVG-fil. Det er ofte veldig fine filer å jobbe med, og jeg har vært inne og tittet på den her på forhånd, og den er veldig fin, så vi tar rett og slett bare den. Vi går inn på den, høyreklikker, sier lagre som, legger den her i mappa vår. Selv om den er rød, så skal det ikke være noe problem å endre farve på den når det er en sånn SVG-fil, for den SVG-filen den er som regel transparent. Så hvis jeg da bare går og åpner den, her spør den meg hvor stor jeg vil den skal være. Vi kan jo skrive inn noe, men jeg prøver å bare beholde den så stor som den er. Her får vi opp da den, og den er transparent. Det er et sånt rutemønster bak. Vi bare tar og gjør som vi pleier. Trekker den til sides, trekker logoen over i bildet vårt, lokker den, flytter RCA-logoen opp hit. Vi kan forstørre litt. Vi står på Move Tool. Vi kan flytte litt rundt på den med piltastene. Den er litt i største laget, så vi vet jo nå at da kan vi bare gå på Edit og Transform. Vi forminsker den da med å dra i hjørnet. Vi ser her nå at her beholder den nå proporsjonene. Det vil vi jo egentlig at den skal gjøre, men hadde vi villet forandre på proporsjonene, så kunne vi ha holdt Shift-tasten inne. Når jeg trykker inn Shift, så ser vi det at vi kan forandre proporsjoner. Men hvis jeg så fort jeg slipper Shift-tasten, så spretter den tilbake igjen til å beholde proporsjoner. I de gamle Photoshop-versjonene så var det motsatt.
Da var det sånn at man måtte holde skift inne for å beholde proporsjoner, mens hvis man ikke gjorde det, så kunne man forandre proporsjoner. Så litt avhengig av hvilken Photoshop-versjon du har, så fungerer det verktøyet litt ulikt. Vi ser jo her at den er litt skeiv på originaletiketten, så da kan vi gå litt utenfor hjørnene våre og gjøre den, rotere litt på den. Tenker vi er fornøyd med den der. Trykker bare enter for å bekrefte. Sånn. Da har vi fått en rød logo. Den skal vi gjøre hvit. Hvis vi ser på layeren vår her, vi kan døpe om den til RCA rød, for eksempel. Da ser vi det at til venstre for layer-navnet, så er det en liten sånn firkant. Hvis vi setter musa på den, layer thumbnail, på layer thumbnailen vår, hvis vi holder kontrolltasten inne, da forandrer museikonet seg når vi står på layers thumbnailen. Og hvis vi klikker på thumbnailen da, klikk med kontrolltasten inne på tastaturet, så får vi en markering rundt bokstavene. Det betyr at vi har markert den layeren. Da kan vi fylle den, sånn vi har gjort, kan vi fylle den med en farge, men ettersom den her er rød, så har det lett for å bli en rød glorie rundt, da, med en sånn markering. Så det jeg liker å gjøre da, det er at jeg lager en ny layer, oppretter et nytt lag, går på edit, går på fill, og fyller den nye layeren. Her kunne jeg valgt svart, eller grå, eller hvit. Vi skal ha denne her hvit, og hvis jeg da fyller den sånn, da kan jeg gå på markeringsverktøy og bare klikke utenfor, så ser vi det her med at vi får en rød glorie rundt, men ettersom vi har lagd den hvite layeren, hvite RCA-logoen på en egen layer, så kan vi bare ta vekk den røde som ligger i bunn, og dermed så står vi igjen med bare den hvite. Da forsvinner den her røde glorien. Hadde vi fylt den røde, så hadde vi sannsynligvis fått den røde stripa rundt logoen vår. Tar vekk den, og så kaller vi den her for RCA hvit. Sånn. Går litt ned på størrelsen her, så har vi jo en sånn grå firkant da. Vi kan jo lage en layer, og så må vi tegne en firkant. Skal vi se, her kunne jeg ha tatt fram linjalene mine og dratt ned sånne hjelpelinjer, eller jeg kan bare tegne en firkant, og jeg tegner den og med, ikke sant? Sånn at vi får litt å klippe på. Jeg kan egentlig gjøre den enda litt større sånn. Og så kan jeg flytte den med piltastene bort hit. Da stikker den enda mer utenmed, og så kan vi bare gå på edit, fill, og velger for eksempel 50% grå da. 50% gray. Sånn. Og da havna den øverst i layers-paletten. Nå klikket jeg bare bort markeringen for å få vekk den stipla linja. Den havna øverst, så vi må flytte den nedover. Dermed, hvis vi fjerner markeringen, eller fjerner øyet på hele mappa vår, så ser vi jo hvordan kan vi sammenligne med originalen. Jeg ser det at den grå, jeg kan kalle den grå boks for eksempel, den er jo
litt for rett i forhold til den originale under her. Den er jo også litt skjev, så vi kan jo egentlig bare stå på den grå boksen, gå på edit, gå på free transform, og så kan vi rotere den 0,24 grader, 0,4 grader, enter, for å bekrefte, og så, ja, da ble den litt mer unøyaktig, sånn som på originaletiketten. Ser jo ikke så verst ut det, nå er det bare det verste igjen, den fordømte det nye logoen. Det har jeg gjort sånn at jeg har den her plata på LP. Der er den nye logoen. Så den har jeg skannet inn med skanneren min. Den ligger her i mappa. Jeg skanner den rett og slett inn her. Den er rød, og den her er ikke en sånn SVG-fil som den RCA-logoen vi hadde. Den er skannet inn som en JPG. Der er det liksom ingen leire eller... Så her må vi bruke en helt annen taktikk for å få gjort den her rosa. Fordi den skal jo være rosa, her er den jo rød, men bortsett fra fargen så er jo for så vidt logoen den samme. Vi gjør som vi pleier, trekker bare den over i bildet vårt, lokker ned den, da får vi en layer her som selvfølgelig la seg utenfor den frontmappa vår. Jeg kaller den det nye logo. Så tar jeg tak i den, flytter den inn i fronten. Det er sånn. Så ser vi jo det at ettersom den her kommer fra en LP, så er den jo alt for stor. Men det vet vi jo nå, hvordan vi kan endre størrelsen på den. Det gjør vi rett og slett bare med edit, free transform, trekker litt i disse her, ikke holder skift inne fordi vi skal beholde proporsjoner. Sånn skal vi se, og så skal den i hvert fall roteres litt. Og her sånn så er det vanskelig egentlig å se. Hvis vi forsøker å se på høyden på det røde og rosa feltet, så er den jo litt for lav nå, men bredden stemmer bedre. Vi ser at åen der er litt høyere, kanskje. Vi skal gjøre den et lite hakk større. Vi ser. Der er høyden ganske riktig. Bredden er litt for brei. Tenker den der ikke er så verst. Trykker enter der. Tenker vi godkjenner den, ja. Hvis jeg justerer litt med piltastene her nå. Jeg tror den ble litt for skjev egentlig, men vi trenger ikke å bruke så forferdelig mye tid på det her, men sånn som her nå, så er det jo ikke bare å trykke inn kontroll og markere logoen sånn vi gjorde med RCA-en, for da ser vi får bare stipla linjer rundt hele firkanten vår. Det hjelper oss egentlig ingenting, så her må vi bruke en helt annen taktikk for å få gjort den her rosa. For det første så må vi jo da finne den rosa farven. Hvis vi går på fargeverktøyet vårt her sånn, foreground color, hvis vi klikker der så får vi opp color pickeren vår, og da kan vi gå ut på bildet og finne den rosa, stjele rosa farven fra bildet vårt.
Ettersom det her en skannet etikett som 50 år gammel, så tenker jeg den litt solbleika og litt blass i forhold til sånn den egentlig var da den var ny, så derfor så liker jeg på en måte å gjøre den litt knæsjere i farven enn det som egentlig kommer fram her. Denne her har jo vært gjennom litt i livet, så jeg gjør den så rosa som jeg får til. Går tilbake igjen på logoen vår, og for å få markert det røde da, hvis jeg her nå klarer å hente ut alt det røde, og fylle det med rosa, så skal jo på en måte alt det andre skal jo egentlig bare være hvitt. Og den hvite layeren vår har vi jo liggende under her, ikke sant? Sånn at hvis jeg bare klarer å få markert alt det røde, og fylt det med rosa, så jeg jo egentlig i mål. Så det gjør jeg ved å finne tryllestaven vår. I Photoshop finnes det et verktøy som tryllestav, og det finner vi her under lassoen. Her sånn. Magic Wand Tool. Hvis vi holder musa inne på det verktøyet, får opp den menyen her, så kommer det opp Magic Wand Tool. Med den så kan vi bare klikke på noe. Vi kan klikke på det hvite, og da merker den det hvite. Eller vi kan klikke på det røde, da merker den det røde. Men du ser, det som på en måte et lite problem her, jo at den her som skannet inn fra en gammel LP, så det jo mye urenheter i en sånn skanning. Du ser jo her det jo noen grå piksler som helt grå, det noen mørke prikker her, sånn at det har veldig stor betydning akkurat hvor vi klikker for at det her tryllestaven vår skal klare å hente det vi egentlig ute etter. Så her må vi prøve oss litt fram, finne et sted å klikke, sånn som her var jeg ganske heldig med å få med ganske høyt opp i enden her. Hvis vi klikker her, så ser vi at den enden især har det med å ikke få med spissen. Sånn som der, så forsvinner jo hele spissen på enden, både opp og nede. Så jeg tror på en måte det gjelder å klikke et sted der vi får med ganske mye av den enden ser ut som en ganske fin å måle etter. Skal vi se, jeg kan gjøre den litt større. Vi ser her mister vi innerst der. Der fikk vi med ganske mye av enden. Ganske mye av alt, egentlig. Men vi ser, så den tror jeg ble ganske bra valgt. Det vi ser vi ikke har fått med, det jo inni ideen her. Har den ikke tatt med, og heller ikke månedens plate anbefalt av nye, fordi tryllestaven, den tar bare det området vi klikker i. Når det liksom brudd her med hvitt, så klarer den ikke å hente opp igjen det røde inni ideen. Så her må vi gjøre det manuelt, eller manuelt det kanskje ikke, det ganske automatisk, for hvis vi går på Select og Select Similar, da finner den resten av det røde i resten av layeren vår. Så vi går på Select Similar, da ser vi at da tar han med inn ideen, han tar med månedens plate anbefalt av det nye, da finner han alt det røde i hele layeren, og så markerer han det. Så ser vi det at han har til og med da justert inn og tatt med en del av det han ikke tok med. Det eneste jeg ser her som vi ikke har fått med, det en liten prikk her som lyser, som alt for lys grå, en flekk. Den kan vi velge å ta med manuelt. Hvis vi går på markeringsverktøyet vårt, da, for eksempel en firkant, så ser vi det at hvis vi holder inne, jeg kan forstørre dit, hvis jeg holder inne alt,
tasten, så får vi et minustegn på musa. Hvis jeg slipper alt-tasten og bytter til skift, så får jeg et plusstegn på musa. Minus, eller pluss, minus. Og minus, hvis jeg bruker det og tegner en firkant, da betyr det at da skal jeg ikke ha med det området jeg merker. Men hvis jeg holder pluss inne og merker utenfor der, da får jeg med det området også. Så jeg kan avmerke manuelt i tillegg til det tryllestaven velger, alt ettersom. Og det kan jeg merke med enten en firkant eller en sirkel, eller uansett hva jeg velger. Det var en kjapp forklaring på tryllestav og markering. Hvis jeg nå er fornøyd med den markeringen jeg ser her sånn, dette her skal bli rosa, det jeg har merket her sånn. Hvis jeg da oppretter et nytt layer, går på edit og fill, og så skal vi ikke fylle den med grå, vi skal fylle den med forgrunnfarven vår, foreground coloren, som er den rosa som ligger foran der. Den hvite, det er background coloren. Vi går på foreground color, trykker på edit, og vips! Så har vi fått en layer her, som er rosa. Hvis jeg zoomer meg ut her sånn, hvis vi tar på den hvite bakgrunnen vi har der, og hvis jeg fjerner den originale logoen vi har skannet fra LP-coveret, så har vi den rosa liggende. Det ser ganske bra ut, det. Vi kunne jo selvfølgelig her også ha tegnet en rosa firkant og skrive dette her med å finne en tekst som vi kunne ha skrivet det med selv, men jeg tror kanskje det, ettersom jeg hadde LP-coveret og har den månedens plate anbefalt av det nye logoen på LP-coveret, så tenker jeg det at det var den beste måten å gjøre det her på. Kaller den her det nye logo. Den her originale skanninga mi, den kan vi jo egentlig bare slette, eller vi kan bare ta vekk øyet på den. Da blir den ikke med det samme. Gjelder jo selvfølgelig den her røde RCA-logoen. Den kan vi jo bare la ligge uten øye på. Hvis jeg da har vi fronten. Sammenligne med den nye og den gamle. Ikke så verst det. Tenker vi sier oss fornøyd, ja. Så tar vi rett og slett bare og lagrer den, og fortsetter på den i neste omgang. Treff 4 ferdig, kaller vi den. Så gjenstår det bare nok en gang å minne om at like og subscribe våre kanaler, YouTube, Facebook eller Instagram. Besøk oss på stereo8track.com. Der kommer det til å skje veldig mye fremover. Og så får du bare ha takk for følget, og ha det bra til neste gang.